no es isleño. Bonjour. On est d'Ofnadav. Ja, han flyr han där. Hæ? Ja. Det er pigvar. Hei, gøy. Så er en brei flab. Det er jo dødsgodt. Vi hadde sånn. Vi hadde filet i morgen. Den var jo fin, den. Ja, den er fin. 5,5 varm på. Så det er jo litt artig. Endelig. Det er bra.